Vi tar nå et eksempel på den teorien vi lærte i forrige time. Og nå skal jeg vise dere noe som faktisk mange synes er vanskelig. Nå skal vi gjøre nøyaktig det samme i prinsipp som vi gjorde i forrige time. Vi skal igjen repetere, men vi skal repetere der vi bare endrer navn på parametrene, der vi endrer navn på variablene. Og det gjør at en del synes det er litt vanskeligere. Altså, vi skal bare ta den matteteorien og sette det i en kontekst og sette det i en sammenheng. Nå skal jeg forklare hva jeg bruker å si av og til. At hvis du har en funksjon f av x er lik x i andre, og skal vi finne en derivert av det her. Vi har ikke lært om en derivert enda, men jeg tror at mange av dere kan det fra videregående, noe av det. Så sier vi at, ok, når vi deriverer den der, er dere som vet hva en derivert av x i andre? 2x, det er helt rett. Så tar vi en funksjon som vi kaller g av q, som er lik q i andre. Hva er den? Og da er spørsmålet, hva er den derivert av g? 2q, ja. Ser dere at dette er akkurat det samme? Det er ingen forskjell på disse to oppgavene her. Det er bare at jeg har omdøpt x, så kaller jeg q for ofte. Logistikere bruker q for kvantum. For eksempel hvis du skal bestille deler eller noe sånt til, en offshore supply-båt, eller hva det skulle være. Så ofte Q-kvantum. Hvor mange liter, hvor mange deler, hvor mange enheter. Så Q er ofte kvantum. Derfor brukes ofte logistikere, men også økonomer, bruker Q. Mens vi matematikere, når vi liksom har generell teori, så bruker vi X-er og Y-er og sånne ting. Altså F av X og X i andre og så videre. Og det vi holder på med i kapittel 1, hele kapittel 1 og hele uka, x'a og y'a. Og hvorfor var vi nødt til det? Hvorfor har vi ikke hatt q'a med hele denne uka her nå? Vi kunne hatt q i stedet for. Q er like bra det. Men da setter vi litt i en kontekst, og så gjør vi notasjon som er hensiktsmessig, som dere vil møte på senere. Men det er jo det samme, det er ikke noe forskjell på dette her. Og akkurat på samme måte, så det jeg skal gjøre nå er repetisjon fra forrige time. Jeg skal reprodusere forrige time, bare litt annerledes med å sette det i en kontekst, og ha litt andre numeriske verdier, altså litt andre tall. Og jeg skal ha litt andre bokstaver, kanskje. Jeg har ikke x og y-er. Dere kommer til å synes dette er mye vanskeligere. Men det er det samme. Og i det øyeblikket dere blir vant til at vi har mye forskjellig notasjon, så ser dere at det er det samme, og så blir ting lett igjen. Men i en periode så vil det oppleves litt vanskelig, fordi at de skal liksom kryptifisere det litt, med å ikke bruke x'a, men heller bruke q. Q for kvantum. Altså bruker ikke funksjonen f, nei, jeg bruker g for eksempel i stedet for. Skal jeg fortelle hvorfor? Se på side 78. Alle slå opp på side 78 i kompendiet. Der står det. I søk 100 makroøkonomi lærer man om IS-kurva. IS-kurva representerer alle kombinasjoner av renten lille R og nasjonalproduktet store R som gir like vekt i produktmarkedet. Anta at en slik IS-kurve er gitt ved R er lik minus 1 2000-del gange R pluss 1 tusendel gange g, pluss 3 tidel. Det kalles IS-kurven. Og hvor g er altså government, som er offentlige utgifter. En LM-kurve representerer alle kombinasjoner av renten R og nasjonalproduktet store R som gir likevekt i pengemarkedet. I eksempel i øving 1, som vi kommer bort i, så fant vi at en slik LM-kurve er R er lik
1 delt på 4000 gange R minus 1 femtedel. Og det her altså LM-kurven. Ingen her nødt til å kunne noe om likevekt og produktmarkedet og likevekt og pengemarkedet for å kunne løse en oppgave her. Vi trenger ikke å kunne noe som helst om makroøkonomi for å kunne løse og gjøre algebraen som vi nå skal gjøre. Det eneste vi skal gjøre er å gjøre det nøyaktig det samme som vi gjorde i forrige time, bare at vi setter i en kontekst. Å sette det i en kontekst betyr å sette det i en sammenheng. I denne tilfellet i en økonomisk sammenheng. Vi skal gjøre det samme, men jeg kommer ikke til å bruke symbolen x lenger. Jeg kommer heller ikke til å bruke symbolen f av x. Jeg kommer til å bare bruke noe annet. Kanskje ikke g og q heller, men noe annet. For da står det her nå, i oppgave 1, så står det plott funksjonen som funksjon av R når government 400 og government 600, så vi skal plotte to kurver. Så det vi skal gjøre, vi skal plotte som funksjon av nasjonalproduktet. Og nasjonalproduktet store R. Så det her en lille r, renta, en funksjon av store R. Hva det er for noe da? Jo, det jo samme som at f-en her, jo, den varierer jo med x-en. Funksjonen f en funksjon av x. Så x-en den som varierer, som variabel. Det kunne f av x pluss 7 kunne den vært her, for eksempel. Slik at x-en variabel, og 7-en bare en konstant tall, 7. Ok, så hva det som spiller rollen som x nå, som variabel? Jo, det ikke x lenger, nei, det r det. Som spiller rollen som variabel. For det var det vi var bedt om i oppgaven, å plotte lille r som renta, som funksjon av store r. Altså hvordan renta varierer med endringer av nasjonalproduktet. For det at når renta endrer seg, så vil det påvirke nasjonalproduktet i en eller annen retning. Og en eller annen retning beskrevet av denne funksjonen her, som foreløpig bare oppgitt. Og så den andre her nå, det hvis vi skal skille disse to her da, så skal vi skille, hvis vi kaller den her for R IS for eksempel, for å skille den, og så kaller vi den her LM. Bare for å skille de to kurvene her nå, for det var litt dumt å ha samme notasjon. Hva den her LM-kurva? Hva den her kurva en funksjon av? Hvilken variabel? Altså, hva x-en vår her? Det riktig. Det også R. Store R. Så den renta lille R, den varierer med nasjonalproduktet, som store R. Hvor? R er lik rente, altså lille r er lik rente, og store r er lik nasjonalproduktet til et land. Nasjonalprod. Dere har sikkert hørt om brutto nasjonalprodukt før, men vi trenger ikke vite hva det betyr engang for å kunne løse dette her. Så vil vi kunne forstå og tolke dette her mer når vi har makroøkonomi og mikroøkonomi, men det viktigste for oss er å greie å løse dette her, for å se hvordan konsekvenser det. Løsning. A.
La oss prøve litt stirremetoden. Hvilke typer ligninger dette her? Dette her en logaritmisk funksjon, eksponensialfunksjon? Det en brøkk? Det et polynom? Eller hva det for noe av dette her? Hvilken type ligning? Stirre litt på den der. Bruk 10 sekunder på å stirre på denne. Når dere har gjort det, rekk opp hånda. Hvilken type kurve dette her? Hvilken type kurve dette? Hvilken type kurve dette? Det lineær, ja. Ja, hvordan så du at dette her var en lineær kurve? For det første grad, ja. Det betyr at den eksponenten som står her i variabelen, for det variabelen som bestemmer det. Hvis det har stått sånn som det her, da, g i andre, hvordan ligning har dette her vært? Hvilken type ligning, om det har stått g i andre der, hvilken type ligning har dette vært da? Det hadde vært. Så da sier han to gode spørsmål. Ja, det hadde vært en andregradsligning. Og svaret på det nei, det feil. Og så spurte han også, hvorfor ikke dette en brøk? Nei, det heller ikke en brøk. Bra spørsmål, for det var de spørsmålene jeg ønsket dere skulle stille. Dette her, om det hadde stått i andre her nå, det verken en andregradsligning eller en brøkligning, selv om det her brøk. Hva det han sier han foreleser nå? Han har motsigende ikke seg selv. Da skal jeg faktisk vise dere hvorfor det som vi sier. En del på 2000 noen som kan regne ut det for meg. Så hvis vi går hit, og så på Google, så tar jeg en del på 2000. Det er samme som 0,0005. Så det her lik minus 0,0005. Samme det. Gange store R. Pluss. Og så tar vi den første først da. For hva var G-en først? Vi skulle plotte når governmenten var 400, var ikke jeg først. Og det er ofte som er det 400 milliarder da, når det snakker om land. Så la oss regne ut det. Da får vi 1 delt på 1000 gange 400. Tar du den først i andre? Hvis det hadde vært i andre da. Pluss 3 tidel. Så vi tar bare de første inn nå, for dette det er i oppgave. Slik kan vi få det som faktisk er i oppgave. Ok, da tar I og regner ut det her. Greier vi det i hodet, eller? Skal vi se. Da går den nullen nær mot den nullen nær, og sånn og sånn, og da får du 4 delt på 10. Og 4 delt på 10, så det her, det 4 delt på 10 pluss 3 delt på 10. Er dere som vet hva det er? Det 7 delt på 10. For det er felles. Fellesnavn 10. Og 7 delt på 10. En som tar det i hodet? 0,7. Så det betyr at dette her lik minus 0,005 gange R pluss 0,7. Så at i foreløpet da bare to strek under denne her. To strek foran og to strek bak. Nå har jeg lyst til å spørre samme spørsmål en gang til.
Hvilken type ligning dette her? Opp med en hand. Hvilken type ligning dette her? Det første grads ligning, ja. Altså lineær ligning. Første grads ligning. Det vil si lineær ligning. Ja. Det et godt spørsmål. Hadde det fortsatt vært en førstegradsligning om R-en hadde vært i andre? Da hadde det vært en andregradsligning om det hadde stått to der og to der. Da hadde det vært en andregradsligning. Ja, det et godt spørsmål. Hvorfor er R og G-ene forskjellige? Fordi at vi har sagt det at vi skal plotte det her som funksjon av R, så det R-en som variabelen, og da G-en bare en konstant, altså en såkalt parameter. For den her ble jo sagt at vi skal sette den 400 kroner i opp, 400 milliarder, altså 400 i oppgaver. Det var jo sagt at G-en bare en konstant, en parameter, og den 400. Så det faktisk et tall. Så skal vi plotte den først for G-en lik 400, og så deretter, når G-en 600, skal vi gjøre etterpå. Men hva det som variabelen? Altså det samme som sier at først skal vi plotte den der for 7, og deretter så skal vi plotte den for 13. Men det fortsatt sånn at det den som bestemmer om det en andregradsligning eller førstegradsligning, eller hva det er. Det den som bestemmer. Om det står 13 i andre, betyr ingenting. For det bare et tall. Så først skal vi plotte den der for 7, og deretter for 13. Men det fortsatt x i andre som bestemmer om det andregradsligning, eller førstegradsligning, eller whatever. Så det fortsatt variabelen x som bestemmer det. Altså den der. Jo, hva det som x i vårt tilfelle, da? Ja, det store R, ja. Det den karen der. Altså den karen her. Og den står i første. Og når den karen der, som variabelen, står i første, da det en førstegradsligning. Hvis det vært minus, ja, da det vært en brøkligning. Og så sier du, ja, men det det som står der. Altså, vi kunne ha tatt den R-en, vi kunne ha flyttet R-en opp på dit, det kan vi gjøre. Det ikke noe problem. Så vi kan flytte sånn, det akkurat like bra det, og sette R-en sånn. Det det samme. Det da en brøkligning? Nei, det ikke det. Fordi at 1 over 2000, det bare den konstanten som står foran R i det, 0,0005. Det dette som 1 over 2000. Så tallet 1 over 2000, selv om det en brøkk her nå, så det bare tallet som står, altså koeffisienten som står foran variabelen. Det kun R-en her som bestemmer hvilken type ligning det. Og om vi velger å skrive minus 0,005 foran her, eller om vi velger å skrive koeffisienten på brøkkform, så spiller det ingen rolle om hva tallet om vi bestemmer oss for at tallet, koeffisientene, skrives på brøkkform eller decimalform. Det bestemmer ikke om det en førstegradsligning eller andregradsligning. Det eneste variabelen R som bestemmer om det den ene ligningen eller den andre. Det brøkk hvis, for eksempel, hvis du hadde for eksempel hatt en funksjon som 3 delt på R. For da liksom R i kjelleren, på en måte. Da kan vi si brøkkligning, eller såkalt invers, da. Så den her, den 3 ganger R i minus 1, om du vil. Så det en minus første ligning, om du vil. Altså den står i kjelleren. Og da blir den her helt andre egenskaper. Så det R-en, om den på toppen eller nedenfor, som bestemmer.
La meg ta et eksempel. Som kanskje litt. Det bedre å forstå. Vi skriver nå f av x er lik en halv ganger x pluss 2. Hvilken type ligning er dette her? Det er lineær ligning, ja, første grads ligning, fordi at x'en står i første. Så dette her er det samme som 0,5 ganger x pluss 2, ikke sant? Kjøper dere den? Så dette her er bare 0,5 ganger x pluss 2, så vi kan plotte den ligningen, så får vi en rett linje. Og hvilken type ligning er dette der? Førstegradsligning, for det står liksom x i første her, om du vil. Så dette er førstegradsligning. Koeffisienten foran her er 0,5. Men fordi om vi velger å skrive koeffisienten 0,5 på en halv form, så betyr ikke det at dette er brøkligning, eller noe annet enn en linjær. Det betyr ingenting, det. Det er ikke det som bestemmer om det er en linjærligning eller andregradsligning. Det er bare eneste som bestemmer det, det er det som står her oppe. Det er det som står her oppe, som bestemmer om det er den ene eller andre typen, og alt andre er helt uinteressant. Så om vi bestemmer oss for å skrive 0,5, om vi bestemmer oss for å skrive den for en halv, så betyr ikke det at dette er plutselig blitt en brøkligning. Det er ingenting med saken å gjøre. Det er opphøyd i whatever som bestemmer om det er det ene eller det andre. Og her er det en, og da er det en førstegradsligning. Punktum. Og det der er en førstegradsligning, uansett om vi velger å skrive det på 0,5 eller en halv. Det fortsatt er førstegradsligning. Ok. Og han der karen som har laget en oppgave der, ja, han bestemte seg for å skrive den her for 1 over 2000. Han kunne ha like så godt skrevet 0,005. Jeg tror det var 3 nuller, var det ikke det? Ja. 1, 2, 3, 5. Ganger. Så det er R'en her i første, det er R'en som bestemmer at dette her er førstegradsligning. Og om du velger å skrive 0,0005, eller om du velger å skrive 1 over 2000, doesn't matter. Det er ikke det som bestemmer om det er det ene eller andre. Og om jeg velger å si da at, ok, det er tallet 2 her, nei, jeg vil heller at det er 7 i. Det er 7. Det blir ikke noen ny ligning av den grunn. Det er bare at det er et annet tall her nå bak. Og så, jeg har formen f av x er lik a ganger x pluss b. Right? Det vet alle sammen. At det der er førstegradsligning. Og x pluss b. Ok, så kanskje jeg velger da. Og sier da at a er lik 0,005. Sånn som det der. Det er koeffisienten foran der. Og så velger jeg at b er lik. Og så velger jeg at b er lik 0,7. Det er bare tall. Ok, ja, men det betyr, altså pil, implikasjonspil, det betyr, det vil si, at f av x i det tilfellet er a ganger x, men a'en vår er jo 0,0005 ganger x, pluss Bjørnar, som er 0,7. Nei, men søren, den karen der, den kan jo skrives som 1 delt på 2000 ganger x, pluss, den der kan jeg skrive som 7 delt på 10. Det blir ikke plutselig en brøkligning dette der, for det om vi velger å skrive det tallet der på brøkform.
koeffisienten A og B, om det det ene tallet, eller om det det andre tallet, eller om du skriver på ene formen eller andre formen, det endrer ikke formen på ligningen. Det x I første som bestemmer om det en lineær ligning eller noe annet. Og vi gir blaffen I måten vi skriver A og B på. Det kan være whatever. Med andre ord. Vi kan for eksempel velge denne lik 400, for det var det vi skulle gjøre I første omgang. Det betyr at vi valgte tallet 7 først, whatever. Og da spør jeg en spørsmål. Hvilken type ligning dette? Første grad. Hvilken type ligning dette? Første grad. Det rett. Det rett. Dere klarer at vi driver med repetisjon nå? Vi gjør det samme nå som vi gjorde I forrige time. Det eneste vi skal gjøre å plotte en rett linje, og det hele businessen. Den eneste forskjellen jeg har nå fra forrige time, at I stedet for, jeg tror vi hadde 2x, var det? 2x minus 1. I stedet for å ha 2, så har jeg valgt tallet minus 0,0005. Altså jeg har valgt en annen A her. I stedet for tallet 2, 2x minus 1, tror jeg det var det ikke det? I stedet for 2x minus 1, så har jeg valgt nå minus 0,005, og så I stedet for x har jeg kalt det r. Og så I stedet for minus 1, så har jeg pluss 0,7. Altså I stedet for minus 1 her på Bjørnar, så valgte jeg her Bjørnaren lik pluss 0,7. Same business. Same business, different numbers. Den oppgave her blir oppfattet som ekstremt mye mer vanskelig enn det vi gjorde I forrige time, som var 2x minus 1, var det ikke det? For jeg har nå byttet ut og sa, nei, jeg vil ikke kalle det for x, jeg kaller det for r utenfor. So what? Nei, jeg vil ikke ha tallet 2 der I stedet for. Jeg vil heller ha minus 0,005. So what? I stedet for minus 1 der, jeg vil ha tallet 0,7. So what? Same business. Same business. Og da spør jeg spørsmålet. Den linjen her, vil den gå oppover eller nedover? Nedover, ja. For hvilken verdi av y vil den grafen her, eller den rette linjen her, skjære y-aksen? 0,7, ja. Så hvis vi plotter den der, da må vi sette opp en verditabell. Så hvis vi setter opp, husker dere hvordan vi setter opp den der? Skal vi se, det øyeblikk. Hvis vi går tilbake igjen, og ser på den vi hadde fra forrige time. Der jo tabellen, ikke sant? Da hadde vi en sånn tabell. Vi hadde en x der, og så hadde vi en f av x her. Sånn, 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 sånn. Og så valgte vi x-verdier. Hva var det vi valgte? Vi valgte x-en lik 0, 0,5, 1, og så videre. Og så regnet vi ut y-verdien, som var minus 1, 0, 1, og så videre. Hvordan blir den verditabellen her nå? Når vi skal tegne en ny verditabell, får den karen her, IS, kurva.
Lille r av store r. Og så gjør vi sånn, sånn, sånn. Hva skal stå her? Hva skal stå her? Stor r, ja. Fordi at det nå variabelen vår. Det vår x nå. Altså, vi kaller det ikke x lenger. Fordi at nå den der funksjonen av denne variabelen som store r. Så det blir store r. Og hva blir funksjonsverdien? F av x. Hva det som skal stå her da? Lille r, ja. Lille r som funksjon av store r. Altså i dette tilfellet da, IS. Så lille r som funksjon av store r, det funksjonsverdien. Så tar vi den første, for eksempel den med Nagelic 400, så regner vi det ut. Og så, det betyr jo at vi tar den første med 7, så regner vi det ut, og så tar vi neste med 13, og så regner vi det ut. Vi skulle regne bare for to forskjellige B-verdier. Avhengig av om governmenten har 400 milliarder eller 600 milliarder. Avhengig av om regjeringen altså, til et land, skal bruke 600 milliarder eller 400 milliarder på veibygging eller whatever. Og da må vi velge tallet her nå. Og det dropper vi akkurat nå. Og så får vi dette resultatet på, hvis du ser her, så ser vi at den grønne, kan vi se slik at vi gjør det her riktig. Så tar vi og skriver på den røde, så kan du skrive på, for det tror ikke jeg skriver på så bra. Skriv på her. Så skriver dere G lik 400, kan skrive på den røde, rett inn på side 79. Kan dere skrive der, det G lik 400. Det det samme som å si at det her, altså det var det tilfellet, om du vil, når vi har 7 der nå. Altså vi har bare bestemt oss for 7. Og så den andre grønne, kan dere skrive G lik 600. For da hadde vi en annen bjørnar, annen konstant i den lineære ligningen. Det bare at vi har en annen B. Annen parameter. Og da ser vi at vi har den røde og den grønne, altså disse to ligningene der. Men se en ting. Hvis vi bare stirrer på dem. De parallelle eller de ikke parallelle? De parallelle, ja. De bare litt parallellforskjøvet i forhold til hverandre. Men hvis de parallelle, hva kan du si om stigningstallet? Det det samme, ja. Stigningstallet det samme. Så avhengig om vi setter 400 her, eller hva det andre var? 600? 600, så det, hvis det hadde stått 600 her, da har vi fått ikke 4 tideler, men 6 tideler. Så da har vi fått 6 tideler der, og 3 tideler, og så da har det blitt 6 der nå, og 6 pluss 3 er 9, så da har vi fått 0,9 i stedet for. Så da har vi her nå fått 0,9 i stedet for. Ser du det? Så i det ene tilfellet, når governmenten bruker 400 milliarder på veibygging, så får vi 0,7. Når regjeringen, government, bruker 600 milliarder på veibygging, så får vi 0,9 i stedet for. Men 0,5-eren her nå, 0,005, er jo den samme. Den blir ikke påvirket av at vi har, om vi har 0,9 eller 0,7, så koeffisienten foran variabelen er jo den samme. 0,0005 er jo den samme, uansett om vi har 600 milliarder eller 400 milliarder. Så derfor så må jo selvfølgelig stigningstallet være det samme. For det her er jo stigningstall. Stigningstall. Stigningstall.
Stigningstall jo det samme uansett om vi legger til 0,9 eller 0,7. Det betyr jo ingenting for stigningstallet sin del, derfor så må de være parallell. Men det om vi har 0,7 eller 0,9, det betyr bare om vi flytter kurva litt den veien eller den veien, og dette kalles skift. Og skift skal dere lære mer om i makro. Men hva skift for noe? Skift bare om vi har den ene konstanten B eller en annen konstant B. Om vi velger å ha 7 her eller 13, om vi velger å ha 0,9 her eller 0,7 her. Det skift. Stigningstallet det samme. Derfor ser jeg en parallell. I tillegg til denne, så skulle vi også i oppgaven plotte denne. Den blå kurva. Uten å gjøre noe som helst forklaring, uten å gjøre noe som helst regning på tavla, dere skal bare sitte og løfte blikket, se på den ligningen der, og bruke 10 sekunder på å stirre den der i senk, og så forteller dere til meg etter de 10 sekundene, og rekke opp handa, hvilken type ligning dette her? Hvilken type ligning? Førstegradsligning, ja. Hva som gjorde at du så at det var førstegradsligning? For det i første, ja. Hva det som x-variabelen her i dette tilfellet? X-en variabelen. Og det store R. Så det store R som variabelen. Men hva det som koeffisienten en halv? Hva det i det tilfellet? Det over 4000, ja. Men det ikke noen brøkligning for det. For at en halv jo en brøk, men det jo samme som 0,5. Det fortsatt en lineær ligning. Men går den der oppover eller nedover den kurva der, blå? Yes. Hvorfor går den oppover? Ja, positiv stigningstall. Det for at koeffisienten 1 over 4000 en positiv koeffisient. Og hva vår Bjørnar? Altså, han på den formen. Så denne ligningen her, og denne ligningen her, samme ligning. Dette og den der, akkurat samme ligninger. Hva vår Arne? Hva vår Arne? En del på 4000, det helt rett. Hva vår Bjørnar? Nesten en del på 5. Minus en del på 5. Er rett. Bra. Og hvilken variabel som spiller rollen som x? Store R. Det variabel. Andre bare tall og koeffisienter. Koeffisient A, koeffisient B, variabelen x. Koeffisient A, koeffisient B, inkludert minusen, variabel x eller r. Så hvis vi plotter denne figuren der, da forventer vi, må vi ha verditabellen, da forventer vi å få en positiv stigningstall, og det fikk vi. Og da har jeg spørsmålet. Dette viktig å forstå. Sånn. Når du ser en figur, så dere nødt å være klar over hva som på aksene. Og da spør jeg dere, hva det som på x-aksen i dette tilfellet, på den figuren der? R, ja. Så her det her. Hva R i det virkelige liv?
Det er nasjonalproduktet til et eller annet land. Det kunne vært Hellas. Det kunne vært Norge, Østerrike. Så det er nasjonalprodukt. Så her har vi nasjonalprodukt. Nasjonal prod. Hva er det som er på y-aksen på den der? B ble foreslått. Det feil. B jo bare konstanten her. Så den betyr ikke noe. Det jo funksjonsverdien som må være på y-aksen, for det her y-aksen. Vi kunne skrive at y lik det her. Det også vanlig å skrive på måten her. Y lik. Så hva blir det da på y-aksen i vårt tilfelle? Lille r. Og hva lille r i det virkelige liv? Det rente. Når, og så går den ene, hvis de tar den røde da, så går den ene, den går sånn, i prinsipp, og så går den blå, har jeg en blå her, der har jeg en blå. Den går sånn. Vi har like vekt i pengemarkedet når renta fra IS-modellen og renta fra LM-modellen den samme. Hvilket punkt på grafen tilsvarer det grafisk? At renta på IS-kurva og renta på LM-kurva lik, hva vil det si grafisk? Når de skjer hverandre, ja. Da RMIS lik RLM. Det betyr at renta lik i pengemarkedet som det i produktmarkedet. Og det skjer der. Så vi kan lese av ut fra kurva her når det økonomisk likevekt. Vi kan lese av den kurva her når det økonomisk likevekt for et land, for eksempel Hellas, gitt at regjeringen bestemmer seg for å bruke 400 milliarder på veibygging, for eksempel. Da vil renta være, da vi har økonomisk stabilitet i det punktet der, som tilsvarer en rente på 1%. Nei, 10% blir det. For 0,1 blir 10%.